one. Ooh. Wee-hee! Yeah! Oh my goodness, great! Det er hunting rifle, vet du. Herregud, så bra! Oh, hell no! Du var ikke klar. Hallo, motherfucker! Hei, hei, Rone da. Tror du det kul, eller? Du har ikke peiling. Grene. Smakstest, da. Jeg skal drepe deg! Ok. Så lenge ikke du vil opp her, så skal jeg gi deg en minutt, eller? Og jeg vil gå ned, ja, selvfølgelig. Åh, herregud, det her er så lett, ass. Uff, uff, nei. Nei, det er... Kan du stå? I'm falling!